Hei, jeg heter Sveinung. I dag skal vi snakke om Olav og hans møter med tall. Olav! Nå må du i rommet ditt! Olav! Har du i rommet ditt? Nei! Nå har jeg sagt det 100 ganger! Olav, rydd rommet ditt! Er det 100 ganger? Her blir Olav forvirret, og det er forståelig. Mammaen sier at hun har bedt han 100 ganger om å rydde rommet. Men det stemmer jo ikke. Olav forstår at 100 er mye mer enn 3 ved hjelp av å sette seg opp som parkoblinger. Her skal vi se et eksempel på en parkobling. Olav! Kan du dekke på frokostbordet? Lillesøster, pappa, mamma og meg. 1, 2, 3, 4. En til lillesøster, en til pappa, en til mamma og en til meg. Her bruker Olav parkobling for å komme fram til rett antall skåler. Når antall skåler passer med antall personer, vil det si at de to elementene har en 1-til-1 korrespondanse. Vær så god! Takk. Ja. Da, Olav, hvor mange kakeskiv er det da? 1, 2. Ja, er det nok? 1, 2, 3. Nei. 4. Når vi her har 2 brødskiver og 4 personer, vil ikke parkoblingen gå opp. Dette er fordi brødskivene og personene har ulikt kardinaltall. Vi trenger flere! Ja, ja, ja! Ja, så der ja. Er det nok noe, Olav? En til deg, en til deg, en til deg, og en til meg. Jaggu. Ja! Når det blir 4 brødskiver, kan vi se gjennom parkobling at det er lik kardinalitet mellom personer og brødskiver. Er det ferdig først? Jeg ble nummer 2! Vi var ikke noe sist med denne skjæring. Her brukes tallene i en ny kontekst. Barna snakker om første og andre plass. Da blir tallene satt i en ordinalkontekst og blir ordinaltall. Et godt eksempel på det er et kappløp. Ja, 3. plass til lillesøster! Andre plass til Olav! Godt stykke arbeid. Og 3. plass til pappa. 3. plass, nei. Første. Ja, helt riktig, ja. Yay! Ja! Her blir tallene satt i en ordinalkontekst igjen. I ordinalkontekst blir tallene knyttet til rekkefølger. Olav ble tørst etter kappløpet og fikk 20 kroner for å kjøpe seg noe å drikke. Tallet 20 får en ny mening når det blir brukt til å angi verdi. Dette kalles valøraspektet.